som heter You Cat for Kids, har nylig kommet ut på norsk. Er det noen av dere som er her I dag som har vært borte I You Cat-serien før? Det mange? Ja. Og dere skal nå komme enda mer tungt bort I den, fordi at nå kommer det veldig, nå kommer det stadig flere bøker ut på norsk I den serien. Så det vi skal snakke om I dag, det da You Cat-serien. Vi skal snakke om denne You Cat for Kids, og vi skal også høre mye om de tilhørende oppleggene da, som jeg og Therese nå har laget til denne boka. Skal vi se. Der. Så det skal vi snakke mest om, men vi må høre litt om hva You Cat-serien først. Så, hva You Cat? Det var en bok, en enkeltstående bok, som kom ut I 2011 fra da noe som heter You Cat Foundation, som ble startet under pave Benedikt den 16. Som et initiativ for å presentere den katolske troslæren på en moderne og tilgjengelig måte for unge mennesker. Og You Cat da en forkortelse for Youth Catechism of the Catholic Church. Og det skulle være en katekisme som var tilpasset ungdommer I språk og formidlingsmåte. Så på Verdensungdomsdagen I Madrid I 2011, da ble den lansert. Og det jo en veldig stor begivenhet da, som gjerne samler minst en million unge mennesker da, til en pavemesse. Boken den var da utformet som spørsmål og svar om troen, og viste seg å bli en kjempesuksess. Den kom også ut på norsk like etter at den var kommet ut da, på tysk og engelsk, også I 2011. Og You Cat-teamet, eller You Cat Foundation, de fikk så mye gode tilbakemeldinger at de ville gjerne fortsette. Så de har fortsatt med flere forskjellige utgivelser, som på lignende måte har et moderne språk som passer for unge mennesker I dag. De har også da utgitt Du Cat, som Maria Fungen skal snakke om etterpå, som en bok som handler om katolsk sosiallære. På nettsiden sin så presenterer de ulike publikasjoner, sine ulike publikasjoner, men også har en del annet materiale, blant annet noen apper som man kan laste ned. Så vi skal ta en titt, men her har vi da først selveste hovedpersonen bak You Cat. Han heter kardinal Christoph Schönborn. Så her har det da et ansikt, og han leder for hele denne redaksjonen som utarbeider de forskjellige You Cat-publikasjonene. Her de har en egen nettside, som jeg sa. Vi trenger ikke gå inn der nå, men vi kan se på det etterpå, så vi får tid. Den på engelsk. Her ser dere det som utkommet på norsk fra You Cat-serien. Og så det I tillegg denne her da, som det ikke bildet av der, den helt ny. Så her ser dere, den gule der den første som kom. Det en ungdomskatekisme. Og så kom også You Cat-bibelen. Som utdrag, det ikke hele bibelen, ikke sant? Men det noen viktige utdrag. Og så det forklaringer, masse forklaringer I margene der. Så det det som gjør den til en ungdomsbibel da. Så det You Cat Konfirmant, You Cat Ungdomsbønnebok, og så har det kommet en skriftebåndsbok, og så som dere ser det blå der, det You Cat som også kom for ikke lenge siden. You Cat for Kids. Den bygget opp på lignende måte som boka for ungdommer, men den tilpasset en litt lavere aldersgruppe da, som dere ser for kids. Og den da bygget også på trosbekjennelsen, ikke sant? Den har kapitler akkurat som... Nei, den ikke bygget på trosbekjennelsen, den bygget på katekismen. Så den kapitler sånn som katekismen, og her
På kanten her så ser dere at det fargekoder, så det lett å slå opp her. Trosbekjennelsen I gult, og så de sakramentene, buden og bønn, og så det et innledende kapittel om skapelsen. For man må jo ha en bakgrunn og presentere alt dette utifra. Det mange illustrasjoner og bilder og farger. På samme måte som UCAT som var utgitt for ungdom, så det da spørsmål og svar basert. Det også UCAT. Tar for seg de sentrale to spørsmålene, tilpasset barn og unge, og den ikke minst noen familievennlig da. Jeg skal si litt om hvorfor. Det mye spennende stoff her også for voksne. Og de voksne oppi dette her, det særlig kateketen og de foresatte hjemme. Fordi at også her, sånn som det I UCAT-serien, så det masse ting I margene. Masse kjente personer som har kommet med uttalelser som passer til stoffet som presenteres. Det spennende for voksne også å lese. Og alle spørsmålene her som skal passe for barn spennende for voksne også å sette seg inn I. Så, og bakerst her, så det et eget, en egen liten seksjon om Jesu liv, som også for kateketen og for foreldre. Så tenkte jeg bare vi skulle få en liten smakebit på hva slags type spørsmål som behandles I UCAT for Kids da. Så her har dere spørsmål nummer 22. Hvorfor ikke verden lenger så god som Gud skapte den? Kan jo være et spennende spørsmål også for voksne. Det jo ikke bare for barn det. Hva betyr oppstandelse? Det jo noe å grunne på for enhver. Hva gjør konfirmasjon med deg? Hvorfor det viktig for Gud hvordan jeg lever? Hva betyr du skal ikke slå ihjel? Hvordan kan jeg høre Gud? Og hvorfor ber vi katolikker til Maria? Gjør vi det I det hele tatt? Hvordan skjer en velsignelse? Det bare noen eksempler på noen spørsmål fra de ulike kapitlene I boka. Så det mange fine sitater også. Som vi får en liten smakebit på her da. For eksempel noe som Pave Johannes Paul II sa. Krig alltid et nederlag for menneskeheten. Eller noe som mor Teresa har sagt. La aldri noen du møter gå igjen uten at de blitt lykkeligere. Yes. Så denne boka her, den skal kunne brukes både I katekesen, men like mye hjemme. Vi har bestemt at den skal passe for 4. til 7. trinn. Og det jo da forholdsvis mye tekst og stoff. Den tjukk. Men det altså for 4 årstrinn. Så da har barna god tid til å bli godt kjent med boka og gå og lese I den. Og det samme gjelder foreldrene hjemme. Så da kan vi anbefale at alle barna som går I 4. Klasse får en sånn bok, og at de får den med seg hjem hver gang, sånn at resten av familien også kan bli kjent med den og lese I den, når de har den da hjemme. Så kommer vi til de oppleggene som vi har laget til Blilys. Vi har lagt det opp sånn at det skal lages 4 sett med opplegg. Og nå sett A og C ferdig. Og så kommer sett B og D etter hvert. Vi tar utgangspunkt I 9 samlinger på hvert årstrinn. En I måneden da, fra september til juni, som jo katekeseåret da, fra høst til sommer. Alle settene med opplegg dekker hver for seg hele lærestoffet I UCAT for Kids, men de nivå- og progresjonsdifferensierte. Og hva betyr det? Jo, etter hvert som tiden går, så blir det
skal det være litt tyngre stoff da, ikke sant? Så vi begynner med vi begynner på litt lavt nivå og så går det litt oppover. Hvorfor har vi valgt det slik? Jo, fordi at 4. til 7. trinn de trinnene I katekesen som ligger mellom første kommunion og konfirmasjon. Og veldig mange barn, vet vi av erfaring, forsvinner kanskje litt ut av katekesen I de årene. Og så de kanskje litt med. Mange menigheter har litt få barn på de trinnene. Så de slår sammen klasser, og det varierer veldig fra år til år hvor mange barn man har på de ulike trinnene. Så da skal denne måten å legge det opp med disse nivåene eller trinnene som vi har kalt A, B, C og D, det skal gjøre det mulig å gi en tilpasset undervisning til sånne grupper hvor flere trinn slått sammen. Så hvis menigheten veldig liten, eller de har veldig få barn på trinnene 4. Til 7. Trinn, og man kanskje til, det kanskje så få at man velger å slå alle trinnene sammen, ikke bare 4. Og 5. Klasse, sånn som jo også veldig vanlig, og så bare roterer man undervisningsoppleggene år for år. Men kanskje man slår sammen alle sammen, og da må man jo bare velge ut et av oppleggene som man kan da kjøre det året. Så her ser dere A, nivå A, eller hefte A. Vi skal trykke disse som hefter, men nå ligger de ute på bli lys. Forløpig de ikke trykket enda. Men hefte A skal da være tilnærmet lik 4. Trinn. Det tentativt. B, 5. Trinn, C, 6. Trinn og D, 7. Trinn. Så dere lar dette bare synke inn, så kan vi heller ta noen spørsmål. Hvis det noen som har noen spørsmål om dette, for det kanskje litt vanskelig å forstå, men hvis dere har noen spørsmål om dette, så kan vi ta det til slutt. Ok? Så det sånn at You Can For Kids da baserer seg jo på den katolske kirkes katekisme i innhold og struktur, og så det innholdsmessig litt grann tynt I forhold til helgener, kirkehistorie, kirkeåret, fester og høytider, og Bibelen og de bibelske fortellinger. Så de oppleggene vi har laget, de har vi inkludert. Vi inkluderer om helgene, vi inkluderer om kirkehistorie, kirkeåret og Bibelen, slik at vi får knyttet dette stoffet opp mot disse andre viktige tingene I troslæren også, I praksis. Her ser vi et bilde av noen glade barn, og det noen år siden, fra en menighet her I Oslo. Og ja, det ikke det at jeg skal påta meg æren for å ha gjort disse barna veldig glade, for jeg har tatt dette bildet av en klasse som jeg besøkte der, men de var veldig sosiale og hadde det veldig fint, og da tenkte jeg jo på også dette som vi på Katekesis Senter veldig opptatt av, og det at miljøet I katekesen skal være godt. Og det et fokusområde I alle de samlingene vi nå har laget. Det det sosiale miljøet I gruppen av barn og unge, og hvordan kateketen kan bidra til å bygge opp dette. Hvordan møter vi barna på en positiv og hyggelig måte, og foreldrene, ikke minst. Hvordan lager vi dette til en god samling, når de kommer bare en gang I måneden? Så her setter vi søkelys på det å bli kjent med hverandre, at barna skal få bli godt kjent med hverandre, en positiv og hyggelig stemning, at alle skal føle seg sett og inkludert, det skal være vennlighet, og alle skal oppleve glede. Dette var jo Ulrika også inne på, dette med glede, det veldig, veldig viktig. For det jo det evangeliet handler om. Ja. Og så ja, skape den gode atmosfæren. Mm. Så som kateketer da, eller kanskje man helt alene som kateket med denne gruppa, så
så må man selv eller sammen med den man kateket med gjøre en vurdering om man skal bruke da sett A, B, C eller D det året. Og det kan jo være en utfordring. Men når man skal gjøre et valg, så kan man spørre seg selv litt, hvem disse barna som man har fått I gruppa? Hvor gamle de? Har de gått ofte eller sjelden I katekesen før? Og tenker du at barna veldig forskjellige, eller de litt sånn like? Kjenner de hverandre fra før, ikke sant? Eller gjør de ikke det? Disse oppleggene ment å skulle brukes fleksibelt. Og da skal jeg si litt om hva det betyr. Det betyr at man for det første kan velge om man ønsker å bruke dem eller ikke. Hvis du som kateket ser på denne boka her, blar gjennom den, leser I den, og så tenker du her kommer jeg på masse gøyalt å gjøre selv med barna. Trenger ikke å lese noen ting helt I orden. Eller så kan man bruke dem akkurat, altså oppleggene, akkurat sånn som de står til punkt og prikke. Man får bare følge slavisk det vi har skrevet der og bruker alle forslagene våre. Eller så kan man plukke ut noen av forslagene våre og droppe det man ikke synes var så bra. Man kan bruke oppleggene våre til inspirasjon når man skal planlegge sine samlinger. Og så kan man tenke ut selv og lage egne opplegg. Eller man kan også jonglere mellom settene. For eksempel hvis man da leser nå gjennom både A-settet og C-settet, så tenker man her plukker jeg litt fra C, og så på en annen samling så likte man kanskje litt bedre det som sto I A, så det helt greit. Det er sånn disse oppleggene ment å brukes. Bruk dem til inspirasjon, og spør oss hvis det noe dere lurer på. Gi oss gjerne tilbakemelding, meg og Therese. Her, jeg vet ikke hvor godt det synes, om det så lett å lese her, det et av oppleggene som på samling 1, økt 1, altså det første opplegget. Vi skal bare se litt på strukturen da, og hvordan vi har lagt opp. Vi har lagt opp slik at det skal være oversiktlig, og det man ser over streken her, det som skal gi oversikt over hvordan dette ment å skulle gjennomføres, eller kan gjennomføres. Da har vi et hovedtema, vi har et øktenstema, og så har vi læringsmålene. Og her finner dere også hvor I UCAT Kids vi da befinner oss, etter nummer på spørsmålene. Vi har valgt å ha en dagens person, og begynner med seg selv, helt I første samling, første økt. Vi har også en kort liste, ikke minst over hva man trenger da, av materiell, sånn at man kan skaffe inn det på forhånd. Anbefaler også kanskje være litt ute I litt god tid når man, jeg pleier alltid å anbefale, være ute I litt god tid når man skal lage samlingene sine. Vær ute gjerne en uke før, lese gjennom opplegget og begynne å samle inn ting. Kanskje man ikke har I menigheten det dere trenger, da må dere ha det med hjemmefra eller skaffe det inn. Skal vi se, det noe? Noen som har noen spørsmål? Ikke? Nei, det var veldig forståelig og greit alt jeg sa. Det var jo godt da. Ja. Jeg bare lurte på, kanskje jeg lurte så kan du få pekt med musa litt til det liten skrift av at det var som jeg var over streken. Ja. Camilla, jeg har laget disse oppleggene sammen her. Og vi har lagt det samme. Det samme systemet. Therese, kom hit så du får... Det greit at jeg brøt inn? Jeg tenkte å si det. Nei, det sikkert fint det du hadde tenkt å si. Jeg bare tenkte, får du pekt med musa inn? Nei, det jeg ikke sikker på. Nei, det ikke det. Nei. Så det som som hun sa, sant, over streken, der står det helt øverst, så står det da hovedtema, og det kan gjelde for flere kapitler. Vi kaller kapitlene samlinger.
Og så står det øktens tema. Og da, det det som her, ikke sant? Og så kommer da læringsmål som du sa, som inkluderer de spørsmålene som vi har tatt for oss i UCAT-boka. Og så kommer en sånn kjapp overgang, en kort oversikt over gjennomføringen. Hvor kanskje det holder bare å se på det der. Det det vi har tenkt litt, og det samme gjelder konfirmantopplegget til UCAT, som vi presenterte i fjor. Det liksom lagt opp på samme måte. Så kanskje det hjelper deg til å tenke, åja, jeg kan gjøre sånn. Jeg trenger ikke å lese noe som helst, det her fikk jeg en fin idé. Eller kanskje du tenker at det som står i kort oversikten, hva mener de med punkt 4? Vi og skapeverke, refleksjon og individuell aktivitet. Åja, da må du kanskje lese det som står i punkt 4 da. Så kommer det et forslag litt mer detaljert. Men det det som så fint. At det et forslag da, at her kan man bare plukke ut ting man trenger, og så får du en kjapp intro ved å bare lese kjapt i oversikten. For kateketer har ofte dårlig tid, ikke sant? Ja. Så det var ikke meningen å blande, jeg bare tenkte liksom, så vi ser detaljene her sånn. Så jeg tenkte jeg skulle bare... Ja, tusen takk, Therese, for at du utdypet det. Ja. Ting man trenger, hvor man får tak i det. For eksempel, hva vi trenger her. Man trenger... Ja, det må vi si noe om. Det ressurser som skal ligge ved siden av oppleggene. Og på nettet. Ja. Ja. Ikke alt helt ferdig der, men det kommer nå etter hvert. Alle øktene ferdig, men de ressursene holder de på nå å legge inn ved siden av øktene, og så blir øktene kanskje etter hvert skrevet ut i hefter, men foreløpig de alle på nettet. Men ressursene, det med R, det blir antagelig bare nettressurser, som kan skrives ut eller brukes og vist på skjermform. Gruppen din i katekesen. Men de andre tingene kan man... Skal vi se. Lærebøker og en perm til hvert barn, da må du nesten... Dere må nesten i menigheten bare kjøpe inn lærebøker og en perm til hvert barn. Og det bare sånn for å kunne ha stoffer riktig. Kanskje det Jeg vet ikke. Kanskje... Ja, jeg anbefaler at man kjøper det inn. Små plastikkposer kan man få kjøpt i butikken, da. Fargeblyanter og farge... Kanskje barna kan ha med seg fargeblyanter og fargestifter selv. Hvis man ikke har det i menigheten. Mm. Ja. Jeg hadde tenkt også å vise dere noen ting som er eksempler på ting fra oppleggene, da. Så her har jeg laget... I mitt sett da, så foreslår jeg at man lager noen steintavler i forbindelse med at man har om de 10 bud. Og de får man bruk for, hvis man velger å lage de med barna, så får man veldig god bruk for dem i flere av samlingene. Så man kan ta de fram igjen og bruke de om igjen for å jobbe videre med stoffet da. Så her har jeg valgt også å forme det til et hjerte til slutt, fordi at der har vi også satt på noe som ikke egentlig hører med på de steintavlene, men som Jesus sa siden, som er det dobbelte kjærlighetsbudet, som han oppsummerte de 10 bud med, blant annet. Og så har jeg formet det til et hjerte for å vise at det egentlig handler om kjærlighet. Da. Så her på første bildet så ser dere hva dere trenger til det. Og den avlange dingsen der, det et maleskrin. Her har jeg foreslått å lage et mini førstehjelpsskrin, da, i forbindelse med at man skal ha om sykesalvingens sakrament. Og da bruker vi en stor fyrstikkeske. Dere ser på et av bildene der hva man kan få tak i av store fyrstikkesker, men nå så jeg på Rema at de også faktisk har Nittedals hjelpestikker i stor versjon. Jeg har fått inn det. Jeg var på Nille og sånn og kjøpte det, fordi at da var det ikke kommet, de store Nittedals hjelpestikkene var ikke kommet ennå. Så, men de er, altså de Nittedals store hjelpestikker er mye, mye billigere enn det man kjøper på Nille, så anbefaler hvis man ikke har så god råd i katekesen å gå for billigere materiale da. Så på et av bildene der så ser dere alt man trenger, teip og saks og limstift og sånn. Og et ark, et hvitt ark som man kler
fyrstikkesken ned, og så putter man inn det materialet man trenger, som plaster og sånn, og den veldig fin å bruke for alle barna å ha med seg hjem og ha med seg overalt hvor de drar, for da kan de gi andre god førstehjelp, som en forlengelse av sykesalvingens sakrament. Og så har vi tegnet på et rødt kors, og det gir en anledning til å snakke om symbolet kors, hva det og hva et rødt kors. Yes. Vil dere høre noe mer? Skal vi ta en meditasjon? Jeg har med en liten meditasjon om den hellige ånd, som jeg foreslår for barna. Vil dere at vi prøver den? Ja. Den kan man egentlig spille musikk til, men jeg har ikke forberedt noe musikk nå. Man kan spille musikk litt først, og så kan man spille musikk litt til slutt, men dere kan lene dere godt tilbake, dere kan lukke øynene og være litt stille hvis dere vil. Jesus sender den hellige ånd. Disiplene var redde etter at Jesus var død, og de savnet ham. De var redde for at de skulle dø akkurat som Jesus. Men Jesus sendte den hellige ånd til dem for å gi dem fred og trøste dem. Den hellige ånd er hos oss også, for å hjelpe oss og gi oss mot. Den hellige ånd kan sammenlignes med en mor eller en far som hjelper og trøster oss. Den hellige ånd er alltid hos oss. Da Jesus var stått opp fra de døde, kom han til disiplene og besøkte dem. Han sa at de ikke måtte være redde, for han var blitt levende igjen. Det var veldig oppmuntrende for disiplene å være sammen med Jesus igjen. Men samtidig var de fortsatt redde, for at det samme skulle skje med dem som med Jesus, at de skulle bli arrestert og korsfestet. Jesus visste godt hvordan de følte seg, og lovet å sende en hjelper. De skulle bli i Jerusalem og vente på den hellige ånd, og nå skal vi høre hva som skjedde. Trekk pusten dypt 2 ganger, og slapp av. Du i det rommet der Jesus, der Jesu disipler og venner har trukket seg tilbake. Det det rommet der Jesus på sin siste kveld spiste påskemåltid med disiplene. I dette rommet, i dag dette rommet fylt med mennesker, unge, gamle og barn. Det mørkt ute. Langs veggene brenner det oljelamper som sprer et svagt lys. Dansende skygger kaster seg på veggene. Det varmt. Det dårlig luft i rommet. Det alt for mange mennesker der. Døren lukket. Dersom den var åpen, ville det vært mer utholdelig i rommet. Men ingen legger merke til hvor trykkende det egentlig der inne. Alle redde. Maria, Jesu mor, sitter i et av hjørnene. Noen har samlet seg omkring henne og snakker med henne. Plutselig banker det på døren. Alle i rommet blir helt stille og ser engstelige mot døren. Peter går bort til døren og legger øret mot dem. Hvem det? Hvisker han. Mannen som står utenfor sier navnet sitt. Peter slapper av og åpner døren raskt. Philip kommer inn. Alle blir lettet. Langsomt begynner de å småsnakke igjen. Johannes ser ditt forundrede ansiktsuttrykk. Han kommer bort til deg og forklarer. Du må være forsiktig, skjønner du. De menneskene som tok Jesus til fange, ønsker også å få oss arrestert.
Mens Johannes snakker til deg, det plutselig som en kraftig vind fyller rommet. Det som om det tunger av ild på alles hoder. Det en ildtunge også over ditt hode. Du føler fred og ro. Det noe du aldri har før har opplevd. Denne opplevelsen helt enestående. Peter roper, den hellige ånds kraft kommet over oss. Det Jesus lovet oss skjedd. Han klapper i hendene veldig glad. Han begynner å synge, og de andre begynner å danse. Stadig flere av de andre danser også. Alle synger og ler. Plutselig går Peter bort fra de dansene og løper til døren. Han åpner den med et brak og løper ut. Du kan høre han roper lovord om Gud. Mens han løper, alle apostlene følger etter Peter. Mennesker samles utenfor når de hører ropene. De kommet fra nabolandene omkring for å feire høytider i Jerusalem. Og de snakker andre språk og forstår ikke språket i Jerusalem. Men nå skjer det noe underlig. De hører apostlene snakke på deres eget språk. Og de skjønner alt det de sier. De snakker om Jesus som ble korsfestet og døde og sto opp igjen fra de døde. De snakker om at han har innstiftet en ny pakt. Ja. Det var det jeg hadde tenkt å presentere da, fra disse oppleggene.